Vi pleier å begynne våre klimafrokoster med det vi kaller en faktaboks, som man ofte ser i avisene, de små firkantene som ligger nede på sidene når man skal belyse vanskelige emner. Og det pleier vi å gjøre for å være helt enige om hva det vi diskuterer og hvilket premiss er man på. Og den som skal gjøre det i dag, det er Lars-Henrik Paarup Mikkelsen. Han er daglig leder i Norsk Klimastiftelse. Så er det jo sånn at verden skal jo elektrifiseres. Norge skal elektrifiseres. Det er jo ikke sånn at all kraft eller all energi som brukes i Norge er jo ikke fornybar per i dag. Det gjenstår veldig, veldig mye, særlig når det gjelder transport og industri. Så da skal du belyse på en måte hva det som er fakta her når det gjelder hvor langt man er kommet med vindkraft, og så tar vi det derfra. Så da, vær så god, Lars-Henrik. Takk, takk, Anne. Jeg skal trekke gjennom noen slides som henter egentlig litt sånn offisielle tall for å liksom danne bakteppet. Hva er det vi diskuterer? Fremdeles er jo sånn vindkraft, altså historien til vindkraft i Norge er jo relativt ny. Og fremdeles så produserer turbinene som er installert, de produserer mer støy enn elektrisitet så langt. Denne grafen her, eller du ser på den øverste grafen, så er det kakediagram som viser strømproduksjonen i Norge i 2018 fordelt på energikilde. Og det som den grafen viser, det er jo at vannkraften er storebroren i norsk kraftforsyning, og vindkraft utgjør fortsatt en liten, liten andel. Men det som er interessant, det er i grafen under, og det er at veksten i ny kraftkapasitet i Norge i dag, så er veksten størst innenfor vindkraft. I 2018 ble det produsert 3,9 TWh, 139 TWh med vannkraft. Men går man tilbake til 2010, så var det fortsatt ikke en terawattime som ble produsert med vindkraft i Norge. Så det har vært en betydelig vekst de senere årene. Og veksten er kommet til å fortsette. Den til høyre, den stående, den viser at hva som vi har i vente. Det er 35 vindkraftverk i Norge i dag. Så er det 52 prosjekt som har fått endelig løyve til å gå i gang. De representerer, hvis alt det blir bygd ut, så representerer de 17 terawattimer. Men 7 av de terawattimene, 7 av de 17, det er prosjekt som er under bygging. Fosen, som vi kjenner fra denne regionen, det står for halvparten de 7 igjen. Så er det 10 terawattimer da, som vi ikke vet med sikkerhet hva som vil skje. Noe vil bli realisert, noe vil ikke bli det, men det kan vi ikke vite. Men 7 terawattimer, det er i hvert fall det man vet, det er prosjekt som er i gang. Så er spørsmålet, hva er driverne bak dette her? Denne grafen her, den er hentet fra NVE, og den viser jo at energikostnaden, så det koster å bygge vindkraftverk, den er sterk fallende. Den gule linjen, det er kraftprisen. Og det som er interessant, det er at du ser når du da kommer til 2017, så skjer noe. Da blir plutselig kraftprisen dermed høyere enn det koster, altså det blir lønnsomt, og da får du ny dynamikk også i markedet. Fra 2012 til 2018, så har energikostnaden gått ned med 34% ifølge tall fra NVE. Og for bare å illustrere, satt man opp en vindturbin i 2012, så hadde man forventning om at den ville produsere 7 GWh. Nok til å produsere strøm for 350 husstander. Satt man opp en vindturbin i 2019, så forventer man at den vil produsere 14 GWh. Altså nok til å produsere strøm til dobbelt så mange husstander. Så det sier noe om hva som er utviklingen her. Turbinen blir større, og det driver ned kostnadene. Så er det også et annet viktig bilde å ta med. Denne her viser kostnadsbildet for ulike energiforsyningsteknologier. Det er to ting å si. Det ene er at landbasert vindkraft nå er det billigste man kan bygge ut i Europa. Hvis skal du bygge ut ny fornybar kraftkapasitet, så er landbasert vind det billigste. Og så viser denne også en annen ting, og det er jo relatert til spørsmålet, hjelper det på klima eller på utslipp om du bygger ut fornybar energi? Og hvis man ser på disse tre siste her, inkludert kjernekraft med det fossile, så har de en tilleggsutgift som ikke du finner med det fornybare.
og det at når du har fått anlegg opp, så skal du også ha fuel til å drifte disse anleggene. Så den koster det å holde de gående. Mens kostnadene for vind og vann og sol, den er knyttet til investeringen. Så når investeringen først er gjort, så er det ikke noe ekstra kostnad å la de putter gå. Og da er det på en måte, det er de som kommer til å produsere strøm, og så er det fossile du trekker ut, med mindre du vil tape penger hvis det er overproduksjon. Så er det også et annet viktig bilde, som også har med kostnad og lønnsomhet i Norge, og det er at vi befinner oss i den delen av Europa med de beste vindressursene. Og det har jo med at vår nærhet til havene gjør, gode vindressurser kommer inn, og jo mørkere disse fargene er, jo mer egnet er det for vindkraft, jo mer stabile vindforhold er det. Og så er det jo veldig lett i en debatt å være fokusert på nuet. Dette oppslaget her, det er fra Aftenposten i desember 2010. Da var altså hovedoppslaget at det var en kraftkrise, og kraftselskapene de satt parat med mobile gasskraftverk. Det som også er interessant er at dagen før dette oppslaget her, så signerte da Terje Riis-Johansen, olje- og energiminister, og den svenske kollegaen, signerte avtalen om grønne sertifikat. Og det var jo nettopp fordi at man skulle adressere dette her, og formålet i de grønne sertifikatene, det var å stimulere til mer fornybar kraftinvesteringer. Så det som skjer nå med den veksten, det er også resultatet av en villet politikk, og alle partiene på Stortinget, de var enige om at vi skal ha grønne sertifikat. Så, hvor står vi nå? NVE, de la frem nettopp det som blir kalt for nasjonal ramme for vindkraft. Det har de da gått gjennom på oppdrag fra Stortinget og regjering, så har vi plukket ut 13 områder ut fra vindressursene og nettkapasitet, målt opp mot miljø og andre samfunnshensyn, så kom frem til 13 områder, så har sagt at her, disse områdene er best egnet. Det er på høring nå. Det som er viktig å bare få med seg i denne her, det er at disse representerer samlet en areal på ca. 30 000 kvadratkilometer. Men så sier de også at innenfor disse områdene her, så er det også store areal som er helt uegnet, som er på en måte no-go uansett. Og tar du vekk det arealet, så sitter du igjen da med ca. halvparten som man sier er godt egnet for vindkraft. Det de sier også er at dette skal ikke erstatte konsesjonsprosessene, men dette skal være en slags føring for hva type søknader man skal behandle. Så søker du om et prosjekt utenfor disse områdene her i fremtiden, så betyr det at du havner nederst i behandlingskøen i NVE. Så bare siste spørsmålet, det er, trenger vi mer fornybar kraft? Norge er jo den situasjonen der vi har så å si et 100% fornybar kraftproduksjon. Situasjonen i Norden, det er ikke det samme. Ser du på andre landene, så ser du at de har en betydelig større andel av fossil kraft i sin mix. Men så er det også en annen historie, og det er at mens Norge og Finland i 2018 kunne levere et kraftoverskudd, så ser du situasjonen annerledes i Finland, mens Norge og Sverige hadde kraftoverskudd. Så det betyr at ja, vi har kraftoverskudd i dag, men vi er også en del av et nordisk fellesskap, hvor vi også skal hjelpe til de andre landene, og andre land utover det. Så er det viktigste, det er at skal vi elektrifisere samfunnet vårt, så er kraftsektoren en sektor. De andre sektorene, så er det fortsatt masse fossil energi. Og da har staten regnet ut at dersom vi skal erstatte 95 av 143 terawattimer med fossil energi i de andre sektorene, så krever det i størrelseorden 30-50 terawattimer. Hvis hydrogen blir en løsning, så kan du legge på 40 terawattimer i tillegg oppå de 30-50, sier de. Så ja, vi trenger mer fornybar kraft. Er det vind? Det kan vi diskutere her i dag. Det er det som er tema her i dag, så takk skal du ha for Faktaboksen, Lars Henrik.